det er cirka 5 år siden kona mi reiste fra meg. For hun ble litt lei av det at jeg gikk hjemme hele tiden, da. I og med at jeg ikke hadde jobb, så gikk jeg jo, selv om jeg var mye ute og farta og sånt, altså, ned i rundkjøringen og ned på kaffen til han der Assa, han pakistaneren som holder henne på der. Så var jeg stort sett alltid hjemme da, når at hun kom fra jobben. Så hun sa jo det at hun ble lei av å se trynet mitt hver gang jeg kom inn døra, liksom, på ettermiddagen der. Og det skjønner jeg kanskje at det kan ha vært litt mye for deg. Og så var det at det surklet så fælt i lungen, da, den lungen som har vann i om natta når jeg skulle sove og sånt nå. Og jeg lå på den siden hvor lungen, kan si at den lungen med vannet ble liggende øverst når jeg lå på siden der, så ramt jo ned gjennom der sånt nå. Og da ble det sånn der akkurat som noen lyder som er i gamle radiatorer om natta. At det liksom surkler og piper litt sånt nå. Så det reagerte jeg på. Så noen ganger da, når jeg lå litt for lavt med huet, så ramt jo vann ut på puta. Det var alltid litt vått i senga, og så gikk det jordslag i laken og sånt, og så begynte det mugle inn i stryen i madrassen på min side, da. Så hun mente det lukta litt for mye mugg der og sånt, da. For jeg satte jo inn en varmeovn, da, for å prøve å få bort det. Og da det første gangen jeg trua meg å reise, så gjorde jeg det. Men da tok det jo fyr i, for det var sånn halv inne i madrassen som begynte å ulme. Så vi lå jo der natta, og våkna jo midt på natta til hele rommet var fullt av røyk. Og da gikk hun ut og la seg på stua, og så etter det så hadde han bestemt seg for at nå ville jeg reise. Og så traff jeg jo han der fyren som var såpass ung og som hadde jobb da, som hun falt for da. Men ekteskapet tror jeg er den mest naturlige formen for samliv. Så jeg har ikke mistet trua på det. Jeg tror nok at jeg kommer til å gifte meg igjen.